folkens, hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video på kanalen. I dag så skal jeg vise dere hva jeg nettopp har kjøpt meg, og det en ny gamingstol og en Elgato greenscreen. Og her kjøker gamingstolen. Legg merke til merket. Her ser dere da Elgato Green Screen, som blitt satt opp. Jeg satt den opp i går. Den var enkelt å sette opp. Her ser dere bak Green Screen. Og det gamingstolen heter, det kommer til å legge beskrivelsen under videoen her. Så det... Ja, det var egentlig det jeg ville i denne videoen her. Det var egentlig basically en liten setup-video-oppgradering. Så takk for at du så på. Gjerne like, abonner og kommenter, så snakkes vi i neste video. Ha det bra! Yeah!